Ja, Felix. Første fotballtrening i år, og etter en liten tur ute. Hvordan var det? Nei, det var kjempegøy. Kjempegøy. Spesielt deilig når vi her, ikke sant? Så jeg veldig fornøyd. Du knakket tåa på slutten av fjorårssesongen, lille tåa. Hvordan har det preget deg de siste vekene? Nei, det har vært kjedelig, selvfølgelig. Og spesielt siden jeg fikk ikke vært med og spilt noen kamper som jeg gjerne skulle, men... Sånn sett så har jeg jo fått god tid i ferien da, til å komme meg litt, så jeg har ikke gått glipp av så mye i år. Ja, så nå har det gått en uke og jeg er i gang igjen, så alt i alt så er det jo i hvert fall ok nå da. Første gang i dag du er med på en full treningsøkt med hele laget. Hvordan kjennes du ut? Er det noen bivirkninger? Nei, jeg var jo litt rusten selvfølgelig og litt sliten, men det kjentes bra ut. Så det er litt vondt nå i starten og så går det seg til, så... Ja, jeg håper løpet av uka så er jeg helt smertefri og godt i gang. Dag 1 gjennomført. Hvordan blir resten av oppholdet her? Det blir vel tøft, tipper jeg. Men det er vel poenget med treningsleir. Så skal jo ha to økter i dag og to i morgen og helt sikkert jobbe hardt fremover. Men ikke noe er bedre enn det på en måte, å komme hit i sola og få spilt fotball. Så ja, det blir bra.